Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Hjertelig velkommen til Jakt- og fiskepodden. I dag skal vi ta for oss en type jakt som mine medspillere her setter veldig, veldig høyt. Navnet mitt Trond Gunnar Skillingstad, til daglig så jeg kommunikasjonssjef i Statskog, og denne podcasten blir levert fra Statskog i samarbeid med Norges Jæger og Fisk. Dagens tema skogsfugljakt. Og jeg trenger vel kanskje ikke å si noe mye mer enn det for å få i gang deg, informasjonssjef i Jæger og Fisk, Espen Farstad. Nei, det nå endelig, vil jeg si, har vi kommet fram til det som virkelig kjernen i hele jakt- og fiskebåten, eller burde være det. Altså, skogsfugljakt er det ypperste, spør du meg. Altså. Det det som på en måte driver, det det jeg tenker på når jeg legger meg om kvelden, og det det jeg våkner med på nettet nå, når vi begynner å nærme oss tida for skogsfugljakt. Det altså så ufattelig spennende og utfordrende, morsomt og... Jeg håper å si lærerikt, altså lærerikt i den forstanden at jeg tror liksom jeg skjønner noe, og så får jeg meg inn på trynet hele tiden, og det det så mye greier, så det nei, her det mye, jeg vet nesten ikke hvor vi skal begynne. Du har en sånn ekstra fascinasjon for skogsfugler, for du ikke bare på skogsfugljakt, du også på overnatte for å få med tiulet og så videre. Jeg prøver jo å følge disse fuglene gjennom hele året, så dette med leik på våren, det viktig greie liksom, for å være med og følge med og se og kjenne på det og være en del av det. Liksom. Mm. Men skogsfugljakt, skjønner du, det er liksom det å gå inn i skogen, forsvinne inn i skogen, uten tekniske duppeditter som vi bruker mye av på andre typer jakter. Det bare deg. Altså, jeg er jo støkkjeger da, ikke sant? Så jeg jakter helt alene uten hund. Så det å gå inn i skaven, forsvinne inn i skaven, bare meg og hagla, nærmere liksom den der indianer-feelingen fra når du var liten, det går ikke an å finne. Nei. Nei, det for meg det litt jaktas sjel, altså. Det omtrent det samme som du står med fluestanga. Ja, det den der flytfølelsen hvor du er helt inne i situasjonen. På en måte. Du helt inne, du 100% konsentrert, og som støkkjeger så kan du ikke hvile deg på en litt halvdårlig bikkje heller. Du må på en måte være på ballen hele tida. Veldig godt oppspill til en sidemann. Fagsjef i Statskog, Jo Inge Bresjeberge, du sitter ikke noe til beskrivelsen av skogsfugljakt. Kanskje ikke til halvdårlig bikkje, men... Nei, ikke sant. Nei, det jo synd på den da, som må jakte uten hund. Men jeg deler Espens betraktninger, da. Og det er akkurat det samme følelsen jeg har. Og vi diskuterte en tidligere episode, det liksom her som var det råeste. Og jeg klarer ikke helt å bestemme om det råder bukkejakt typisk, eller om det duejakt på lokkedur, eller skogsfugl. Men det er topp tre, og så klarer jeg ikke å bestemme her som på toppen. Og antageligvis er skogsfugl på toppen. Det det jeg driver med lengst, og driver mest med. Og som antageligvis kommer til å drive med så lenge jeg klarer det. Og det som jeg med seg, det jo en lidenskap. Jeg er med å forske på skogsfugl, og jeg er på leik, ikke sant? Og felger der igjen. Jeg takserer. Jeg felger dem gjennom hele året. Og jakter dem så lenge jeg kan, og jeg eter dem når det ikke er jakt. Pluss at jeg har hund da, og driver på med hundjakt. Så skogsfugl er en ganske stor del til livet mitt. Og nå er jeg vokst opp i skogen, da. Og da er jeg slik der... Jeg klarer liksom ikke å la være. Og det er noe med å oppsøke forskjellige terrenger. Jeg og Espen og reiser litt rundt. Vi shopper jo litt skogsfugljakt litt rundt omkring. Her i Sverige og henne måtte være. Og det å gå som Espen sa, gå inn i... Jeg liker å gå i trivelig skog når jeg jakter skogsfugl. Ja. Det er faktisk nesten det viktigste. Det er nesten det viktigste. Ja. Det, da kommer den der gode feelingen. Og jeg klarer å jakte alene. Du må ikke ha med den, det er veldig sosialt, men stort sett så jakter jeg alene. Mm-hmm. Og jeg trives godt med det, og da du kommer da, jeg har med bikkja da, jeg da, nå. Men da, å gå inn i en trivelig type når jeg er oppe i Nord-Sverige, og i fjellskog, for eksempel, litt eventyrskog, og så gå der med bikkja det, da er det litt det nærmeste nirvana jeg kommer til. Mm-hmm. Da bare koser jeg meg. Det er min ferie. Tror jeg sliter inn seg helt på stuper til kvelds, liksom, så er det er min ferie. Mm. Før vi begynner, kan vi ta en begrepsforklaring? Hva er skogsfugl? Det er for dette er egentlig, og det er litt interessant også. Altså, la oss begynne på toppen av. Altså, storfugl, det er tiur og røy. Mm. Her er det jo forskjellige navn på han og hunden, ikke sant? Og så er det årfugl,
Og det jo århane og høne og høne. Hane og høne, ja. Mm-hmm. Og blåhane, og det mange ord på dette her, da. Okay, okay. Ja, ja. Og så det jerpe, som en nydelig liten skogsføl. Den jo liten i forhold til disse her andre svære. Skal du se på med rype? Ja, nei, den som en, den mindre enn det. Oh, ja. Den mer som en trost, liksom, i størrelse enn en rype. En mellomting, da. Ja, mellom der. Den som en lue, nesten. Men, en god munnfull. Ja. Kjempekjøtt. Flott full, da. Ja. Og det liksom skogsfuglene. Men så har du rugde inn i dette, da, som roter seg inn i dette bildet, for den kan også dukke opp under skogsfugljakt, og det jo også en bonus, og vi jakter jo på den også. Ja. Men det jo ikke en skogshøns, da. Men hva sier du, Inge? Kan vi kalle den en skogsfugl? Ja, i den forstand vi prater om det her nå, så ville jeg gjort det. Ja. Men jeg ikke like i de termer vi omtaler skogsfugl som skogshøns, så det jo ikke det. Men, så det vi jakter høns, den. Er det derfor det? For eksempel at ringduet ikke med, som også inne i skogen. Ja, den ikke på, du hører ikke hjemme under skogsfugl. Nei, fordi? Nei, fordi at den, for det første den ikke en hønsefugl. Det jo for så vidt ikke rygda heller, men den omgås liksom, vi treffer den i de samme, kan treffe den i de samme biotopene. Skogsdua jakter vi jo, ikke skogsdua, men ringduet jakter vi jo liksom på jordene og liksom helt annet. Men vi treffer den jo i skogen i ny og ny også. Ja, det skjer at det skutter duer i skogene på skogsfugl, det har skjedd faktisk. Ja da. Men det jo skogshøns, ja, som knyttet til skogen og skoglandskapet. Og når du kommer langt nok nord, så kaller de jo rype og skogrype. Og når jeg jakter skogsfugl langt nok nord i Sverige, så vil du få lirype ned på høgstflater og ned i skogen. Ja. Så der har vel noen kunne si at det er en skogsfugl, men det ikke den tradisjonelle skogsfuglen i den forstand. Og så, det artene, ikke sant? Ja, ja. Men så kommer det også en annen veldig viktig ting, og det liksom, jakter, snakker vi om ungfugl, ikke sant? Eller snakker vi om gammelfugl? Og det, for en som ikke jakter, synes jeg at ja, spiller det noen rolle da, liksom, ikke sant? Men her det enorm forskjell. Ja, det helt riktig. Det kjempestor forskjell på å kjøpe, på å skyte seg en ungfugl, og det å skyte en gammelfugl. Altså, men da det typisk tiår vi prater om, da. Eller fjørane, som jeg kaller den. Det jo mange begreper der, da. Men på Finnskogen og i Trysil så kaller vi en tiår for en fjørane. Ja, altså en gammel tiår. Ja. Ja, la oss få avklart dette med en gang, for her det mye rot ute blant jegerne. For at det, når du teller, når det skrøtter, eller noen, hvis du skulle måtte skryte det da, skrøtter, så det så mange tiårer. Men hvis du skrøter en tiår og skal vise den, så det var det bare en unghane eller en gammel tiår. Ja. Altså det øker til stemmeleie litt hvis det en gammel tiår. Ja, ja, og er du gjerne, det jo, den jo mange, høres. Den jo vært mange ganger. Ja. Men når blir en tiår gammel tiår? Nå er jeg spent på svaret her, for nå spør jeg jo ingen. Når mener du at når er en tiur går fra å være ungføl til å være... For det finnes jo bare to typer, ikke sant? Ja. Det er ungføl og gammelføl. Ja, så den må jo overleve den vinter i hvert fall da. Så ikke sant? Ja. Det der nøkkelen ligger. Ja. Altså minst en toåring da. Men altså, overlevde et år da, ikke sant? Mens, men du kjenner jo forskjell på, men så blir de tyngre og stærre, og det ene, og det som det skikkelig gammel tiur, ikke sant? Da da den ikke bare overlevde et år, da den jo enda eldre, 2-3 år kanskje. Ja, men da må du legge til et adjektiv for å beskrive, for da må du si det en skikkelig gammel tiur, ja, for det er en gammel tiur allerede, år to. Hvor gammel kan den bli? De lever jo ikke veldig lenge da, hvis du sier en tredjedel cirka, det blir borte hvert år, så det type 3-4 år kanskje. Okay. Ja. Det veldig høy omsetning på de her hønsefuglene. Sånn ordentlig gammel tid i dine 4 år. Det kan nok skje, jeg tror det er merkefugler som har vært i 5 eller 6 år, som jeg vet da, men det normale er nok type 3-4 år. Altså hvis du skuter en tiur på 4 år, så det en skikkelig gammel tid. Men hvorfor er gammel tiur så attraktivt da? Jo, det gammel røy, vel? Det liksom ikke det mest fremtid. Nei, det heter ikke det, det heter voksen røy. Ja, det er det. Her det mange ting. Nei, hvorfor en gammel tiur så attraktiv? Jo, det skal jeg fortelle deg. Fordi at for det første så det skogens største fugl. Den i utgangspunktet litt sånn sur gammel grinebiter. Den lever stort sett alene når den blir så gammel, utenom leiken da. Da den jo inne og tøffer seg og ordner opp. Da er den jo sjef, ikke sant? Altså, det er. Og han jo sjef gjennom hele året på en måte inni skaven. Han utrolig flink og slu til å sette seg på riktig plass, alltid ha en flyktretning, følge med på hva som skjer i skaven. Altså det å overliste en gammel tiur
Nei, dette for viderekommende, altså. Okay. Det rett og slett ikke enkelt. At det så vanskelig ja. For. Ja, og det helt riktig. Ja. Og det jo det som kanskje litt fascinasjon, da. Vi pratet med en gang tidligere med bukker og gamle råbukker, men disse her har levd et langt liv til dem å være. Ja, og kan alle trikse og i boka. Og det sjelden. Altså, vi la oss gjøre et lite regnestykke nå, Inge. Vi skyter cirka 10 000 storfugler i året, ikke sant? Ja. Så sier vi at, bare for enklere skyld, så sier vi at halvparten av dem 10 år. Ja, det snøtt nok det jo. Ja, litt under det, ja. Men, og hvor mange av dem da gammeltiur i forhold til ungtiur? For man skyter jo flere ungtiur, rett og slett fordi det lettere å jakte en kylling som nettopp har vokst opp. Ja. Ja. Så sier at du skutter 4000 tiurer da, så ja. Kanskje 1000 til dem gamle. Vi snakker om 1000 gammeltiur ja. I Norge all over. Mm. Ikke sant? Så det ikke noe alle jegere forunt å oppleve i det hele tatt, og det ikke mange som kan skryte av å ha skutt mange gammeltiur på en måte. Så dette, og jeg sier skryte fordi at det en prestasjon å klare å overliste en gammeltiur på hjemmebane. Du kan være heldig, alle kan være heldige, men, ja, ja. Men det når du IU-jeger liksom holder på med det her i mange år, så vet du hvor vanskelig dette du kan telle på en hånd liksom, hvor mange du egentlig har tatt av den der gamle typen. Så det å skyte en gammeltiur sånn som jeg ser det, mye, mye vanskeligere enn å skyte en stor elgokse, liksom, eller for den slags skyld. Det jo vanskeligere å skyte en gammel tiur enn å skyte en svær hjort i vanskelig vestlandsli, altså. Det jeg helt sikker på. Men den må jo endre karakter ganske mye, da, for jeg har jo sett bilder der den driver og jager folk på vårparten. Ja. Mens den blir jo da ekstremt sky og slu på høsten. Ja, men den der jager folk på vårparten, det jo en sånn hormonell forstyrrelse. Ja, ja, ja. Ja. De jo ikke sånn. Nei. De jo ikke sånn. Men de jo litt forstyrret da. Og det er jo forsket litt på det også. Og i de tilfellene der leiken har vært høgd, altså leiken tar en eller annen feiltagelse eller noe, har vært høgd, så er det en høyere andel til de vi kaller dem spillgærne da, altså tiurer som angriper motorsager eller felk, turgåere her det måtte være. Det er en litt høyere andel, eller jeg vet ikke helt, men det er en hormonforstyrrelse. Når er jakt da? Altså, dette starter 10. september, og varer frem til jul. Og det også veldig interessant, den der jaktperioden, fordi at 10. september står vi jo klare selvfølgelig grytidlig om morgenen her vi ute i skrevna, og veldig spent på hvordan ser det egentlig ut i år, fordi at produksjonen av skogsfugl, den går jo veldig sånn i fluktasjoner. Det veksler jo veldig fra år til år, og vi jo veldig nysgjerrige på hvordan det blir i år. Jeg har jo allerede spurt Jo Inge hvordan det blir i år, liksom, og han sier, nei, jeg vet ikke, og det liksom, ja, sånn holder vi på, ikke sant? Men, og så får du liksom litt svaret da når du beveger deg ut 10. september. Litt av det. Ikke alt, fordi at det kan... Det veldig klar. Store lokale variasjoner. Ja, og hvis det en varm september, så ikke det samme som det du kommer til å oppleve i oktober, og så videre. Fuglen sitter et annet sted, eller et eller annet. Men det starter 10. september, og da er det ute i skaven og ser hva som skjer. Men den jakta som skjer da, noe av det morsomste, synes jeg da, tidlig jakta, det jo å gå rundt i skaven og prøve å danne meg et bilde av hvordan har årets produksjon vært, hvor mange kull finner jeg. Dette viktig, nemlig. Kull, altså unge fugl, som holder sammen, og som enda ikke spredt av predatorer, eller jakt, eller et eller annet sånt. Og det å finne kull, og hvis du kanskje første dagen går opp 2-3 skogsfugl, storfuglkull, ja, da snakker vi om et godt år, da begynner vi å nærme oss, ikke sant? Ja, det er helt riktig. Så dette veldig, akkurat den der er veldig spennende. Og så det jo da veldig mye lettere å skyte en ung tiur enn en gammel tiur. Så hvis det et godt produksjonsår, så kan du jo da så regne med at du kan få skutt litt storfugl også. Ja, det ulike typer jakt. Hvis vi starter med den, på en måte, den enkleste og kanskje vanligste formen, så er det du mest bedriver, Spen. Støkkjakt, alene, eller... Straks arrestere deg med en gang og si det var dette jeg prøver jo. At dette den enkleste! dette er den vanskeligste! Altså, jeg bruker jo ikke støttehjul som heter Point, eller hva det for noe. Jeg går jo ut alene. Ja. Du så hårsår, vet du. Hårsår? Det kan ikke sammenlignes med ryper, for eksempel, eller... andre... Ja, men poenget, det minste ekstra remedier, det var det jeg prøvde å si. At det enkelt å komme til. Ja. Det man bare kan gjøre uten for mye forberedelser, egentlig. Ja, det riktig. Jo, da kan jeg si litt om støkkjakta. Det er altså deg og fuglen, ingenting annet. Det betyr at du, og du får ikke noe varsel når en tiur flyr opp, den bare plutselig, altså du... Men jeg røk litt tilbake. Du bestemmer for å gå en plass. Ja. Hvordan forbereder jeg å tenke gjennom det?
hvor det startet nå. Ja, tidlig på sesongen, 10. september, skal jeg ut og se. Da vil jeg jo, altså jeg går jo i det samme jaktterrenget år etter år, fordi jeg har et terreng som jeg leier. Det en veldig fordel, for det å være kjent i terrenget, det mange dobler sjansen din, særlig som støkkjeger da. For at ja. Du vet erfaringsmessig at du kan sitte litt full her og litt der og der. Mm. Det noen partier i det terrenget som alltid har fugl. Ja. Vi klarer ikke helt å finne den terrengfaktoren, det er jo å forske en del på, okay. Men vi er helt sikre på at det er en terrengfaktor. Mm. No, Espen kjenner sitt terreng, jeg kjenner mitt terreng. Mm. Og da blir det at du oppsøker, du har noen indre filer som du oppsøker, og det vil alltid være fugl. Ja. Mm. Og det er helt nekt å være en eller annen terrengfaktor der. Ja. Men, og vi kjenner jo til noen av dem, men vi har selvfølgelig ikke, man klarer jo aldri å knekke denne koden helt, og det ikke sikkert at det logikk i alt heller. Nei. Men bær en nøkkelfaktor. Ja. Mm. Fuglen spiser bær. Mm. Så veldig opptatt av tidlig å finne ut hvordan ser årets bærsesong ut i mitt terreng. Det i de sørvente liene, eller det i de nordvente liene hvor jeg finner bæra? For da kommer jeg til å finne fuglen der, høyst sannsynlig. Og så har jeg noen sånne områder på mitt jaktterreng, som er noen sånne litt lange lier med furuskog, men så går det noen sånne bekkedrag innimellom hvor det noen grantetter. Det er sånne fugleområder, ikke sant? Okay. Der sitter de. For de vil jo søke ly samtidig som de skal kunne beite, så de der kantene liksom på grantetter, furuskog, ikke sant? Typisk. Og de er mer produktive også. Der er det type, de finner både urter og bær. Ja. En Her furuhole for eksempel, den vil være dårligere enn i granskog tidlig på jakta. Ja, særlig tidlig på jakta. Ja. Ikke sant? Mm. Og så er det et annet element som spiller inn, og det er litt høyde i terrenget. Mm. Fordi hvis du finner fugl på en høyde, så vil det veldig ofte lønne seg å ikke da gå videre oppover, men å fortsette i den høyden på en måte rundt åsen okay. eller hvor det går. For det fuglen da typisk sitter i den høyden. Yep. Så når jeg og Espen reiser for eksempel til Sverige, så leiter vi etter å knekke koden da. Ikke sant? Mm. Finne høydelaget, de høyt, lågt, hender det bedre, er det bløtt, eller tørt? Ja. Ja. Liksom i fjor da, som på Østlandet hadde en ekstrem tørke, eller det var spesielt tørt. Ja. Ja. Når vi da begynte å taksere skogsfugler i august, så var det i prinsipp å finne bekkedrag og myrkanter. Ja. Og det, så lenge du hadde det innenfor takslinjen, så det var jo der fuglene var. Hadde vært jakt da, så hadde du knekket koden veldig kjapt. Ja. Da du kunne vært litt mer effektiv, da, for det fuglene var der. Og typisk at tidlig jakta, så vil jo våte områder alltid være aktuelle, fordi at kulla med nyfødte, holdt jeg på å si, ikke nyfødte, men med ungfuglen, som jo vokser enormt fort, bare nevner det. Det klekker liksom i begynnelsen av juni, og når vi kommer til september, så er det svære svarte tiurer allerede. Og særlig tiurer, de vokser noe enormt. Ja, formidabelt. Og det betyr at de må spise mye, og de spiser mye bær, og de spiser mye insekter, særlig da tidlig i kyllingperioden, sånn at hjemmeområdet deres på en måte, det er liksom nede i myrkantene, nede i bekkedraga, nede der hvor du egentlig ikke har så veldig lyst til å vime rundt, for det er tungt å gå der, ikke sant? Det er viekratt og det er mye dritt, men der sitter det fugl. Mm. Så du må gidde. Du må liksom bare bite sammen tenna og gå ned i det. Holde på, altså. Ja. Men du starter tidlig? Jeg starter tidlig om morgenen. Er det bare for å komme tidlig i gang? Nei, eller har det noe? Det er mye, det er alltid best å jakte tidlig om morgenen og sent på dagen. Midt på dagen så hviler på en måte naturen, og fuglen blir som et trylleslag bort. Ja, altså. Ja, hvor gjør man seg liksom midt på dagen? Kan være ganske varmt det midt på dagen da, 10. september, kan du opp i 20 grader midt på dagen. Mm. Og vi som jakter med hund, du må ikke begynne så til det, altså du kan gi dem litt tid til å ned i løgnen og prompe rundt og ete og sette dem i luft. Mm. Men jeg liker å jakte tidlig om morgenen, litt kjølere og det er litt mer fuktighet i bakken, får litt mer vittring. Mm. Og så er det da, typisk har jeg en god pause midt på dagen da, koker vi boll og hviler. Mm. Og så er det ut på kvelden helt til skomringa. Da. Mm. Og så hvordan fart det da? Nei, det sies jo liksom at man kan ikke gå sakte nok når man går på skogsfugljakt, særlig støkkjegere da, ikke sant? Du skal gå sakte, og du skal gå uforutsigbart, gjerne gå litt bort, og så skal du sikke og sakke litt gjennom skogen, ikke sant? For det fuglen skal ikke liksom høre deg og tenke at, åja, han har retning sånn, så han kommer til å gå rett forbi meg. Mm. Nei, du skal liksom gjøre fuglen usikker, stoppe litt, vente litt. Uforutsigbart. Ja, uforutsigbart, ja. Vente litt, stå stille,
Og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sittet og tatt en pause, eller stått og tatt en pause, og så går jeg, og så letter jeg fugler rett ved siden av. Og da har jeg sittet og følt med hele tiden. Ja, ja. Seriøst, du kunne hatt en bål både en halvtime og en time, så reiser du opp, og så drar du en fugl. Ja. Du er nesten 70 opp på den. Ja. For de trøkker, ikke sant? De trøkker. Det er det vi utnytter, ja. Det var liksom en forsvarsmekanisme, at de trøkker, og så venter og ser om faren går over. De vil helst ikke på venga. Skogsfuglen er jo i all hovedsak bakkelevende fugler, og enormt god til å springe på bakken. Ja. Mm. Jeg har jo sprang etter dem med radiopeiler, altså, så jeg vet hvor fort de springer. Ja, ja, ja. Og det ligger der i mytinga da, for eksempel når de helst ikke vil lete. En tiur er jo tung, det krever mye energi å lete. Og i mytinga, midt på sommeren, så oppsøker tiura... Mytinga, hva skal forklare hva det er? Ja, altså de skifter i prinsippet fjørdrakta. De okay. starter på venga, skifter venga, og får den nye, freske fjør, og da er den jo litt handicappet. Mm. Og da vil den jo helst ikke lette, for da tar det mye tid, og så får den opp. Og da oppsøker tiura, da, midt på sommeren, voksen tiura, oppsøker... Vi sier at de reiser fra seters. Det å forske på, da finner de mest urterike, mest produktive delene innenfor sitt hjemområde. Så reiser de dit, og bærer gnafser, eter urter, og får mett i proteiner, bygger fjør, og for å klare å lette det, og komme i gang. Men det er jo den trøkkefunksjonen, altså det at de trøkker for fiender, og for å unngå fare, det er jo den vi utnytter, og det er den vi utnytter med hunden, da. At de trøkker for hunden. Og skogsfuglen trøkker dårligere enn ryper, for eksempel. Mm. Og en gammel tiur trøkker er jo dårlig. Ja, den løper unna. Dårligere enn en ung tiur eller et kall. Ja. Den springer stort sett bare unna. Ja. Da skal en hund som er veldig tøff i trynet, som presser den, den ligger så tett på hjul, at tiuren til slutt finner ut at det er bare å trøkke, og så avventer faren, enn å springe, for han klarer ikke å springe ifra hund. Mange uerfarne hunder klarer ikke det. Da er det enten at de går på for hardt og støkker den, så den bare drar, og det hjelper ikke deg noen ting som jeger, da har den jo bare gjort vondt verre, eller at de er så forsiktige at de stopper og står, så kommer du og så må du begynne å avansere og begynne å gå etter, og så går du og går og går og går og går og går kanskje over berget eller opp en bakke så at han får mulighet til å slippe seg ut og så står du der og ser dumt for den der tiden bare slipper seg ned og lia. Og litt det samme med støkejakt. Du kan ha gått og hatt den før deg lenge. Til slutt så blir det såpass uforutsigbart at han finner ut når han skal trøkke, og så bare letter den. Og da er det slik der, det er jo langt på vei hjertetakk hver gang. Han, det er jo tider liksom opp mot 5 kilo, ikke sant? 4,5 kilo som skal lette fra bakken. Ja. Og det er helt stille i skogen, og det går det litt ikke i egne tanker, men du er nærmest i nirvana, ikke sant? Og så plutselig så drar dere droget på venga der, og det bråker og kvister. Ja, og det går til seg vått, altså. Det er helt, det er ikke bra. Nei. Men som støkkejeger da, i en sånn situasjon, hvis du går gjennom et skogsterreng, for eksempel, og går gjennom, og så du kommer mot en myrkant, det vil du jo ofte gjøre, ikke sant? For vi jakter jo i typisk sånn der skog-myr-områder, ikke sant? Kommer mot en myrkant, her er det liksom at nå klikker inn liksom at, ok, nå nærmer jeg meg et område som, dersom det sitter fugl der, og det kan det godt gjøre, fordi de ofte sitter i myrkant der, nå skal jeg være spesielt oppmerksom. Aldri gå med fingeren i nesa ut på den myrkanten og tenke at nå skal jeg strekke meg litt og se meg om, altså. Mm. For det her det skjer, ikke sant? Og hvis du har hatt en fugl foran deg, det kan du godt ha, det merker jo egentlig ikke når du går uten hund. Så kommer den til å lette på et eller annet punkt her, og du kan få en god sjanse til å skyte over myra, men da må du være på den. Mm. Også, og veldig typisk, nesten alltid så letter den med en busk eller en hindring mellom deg. Altså han oppsøker det typiske en buske, eller en stubbe, eller en stein eller et eller annet, så er det han på baksiden. Ja. Og så den myrkanten, det er jo veldig typisk. Ja. Jeg har noen slike faste runder i går. Kommer til en myrkant, så snur jeg, så går jeg langs myra oppover, for eksempel. Da er det nesten, jeg skal ikke si 100%, men er det greit med fugl, så er det nesten alltid fugl da, når jeg kommer dit og snur. Ja. Ikke sant? Ja. Eller som Espen sier, ut i den myra. Da er det med den myrkanten der. Og typisk da, så er det litt tett og litt rangt, ja. Og så er det lettere på 3, 4, 5, 10 meter, så er det en vegg fremme deg, og så skal du finne en gleppe der, ikke sant? Ja. Det er det tettest, så letter den da, typisk. Og han sitter, og han har selvfølgelig full koll på deg, for han har liksom følt med på at du kommer, og han sitter på bakken på en høyde, eller kanskje til og med sitter litt oppe i et tre, ikke sant? Ja. Sitter oppe,
og ser den veien, sånn at han bare kan gå rett ut, så han sitter ikke gærne veien, han sitter med rumpa mot deg, sånn at han bare kan fly fra deg. Og litt av trikset for meg som ikke har hund, da. Du som har hund vil jo da kanskje få et forvarsel om at her er det noe, og kan posisjonere deg i forhold til det. Jeg kan ikke gjøre det. Jeg må gå gjennom terrenget og tenke at jeg skal være i skjul. Det er veldig viktig å tenke skjul hele tiden når du går som støkkjeger, ikke sant? Aldri gå tvers over en myr. Det er fy-fy, ikke sant? Du må gå i myrkanten, du skal gå sakte, du skal prøve å forsvinne inn i terrenget. Hvis jeg nærmer meg en sånn myrkant og tenker at her kan det sitte fugl, så er jeg klar. Hvis jeg hører fuglen tar ut, hoppe et skritt til siden. Rett og slett, for at du kan tenke deg at tiuren går ut, imellom meg og tiuren så er jeg grantette. Mm. Hvis jeg hopper til siden, så kan jeg få det der bitte lille pikosekundet hvor jeg kan fyre et skudd. Og dette går fort, altså. Dette er det raskeste. Det tok 3 år som skogsfugljeger før jeg greide å skyte et ordentlig skudd etter skogsfugl. De gikk opp fugl, og jeg bare sto der og vima, og kanskje løsna et skudd i ny og ned som var bare tull. Du skal være... Dette er, skvetter jo veldig, ja, da. Når du skvetter så mye, og du har så kort tid. Det er som en skrekkfilm. Ja, skremmer opp deg selv. Ja. Mulig dumt spørsmål, altså, men hvordan... Det her går veldig fort. Du er nødt til å skjøte veldig fort. Ja. Hvor sikker er du på at det du skjøter på? Jeg vet eksakt hva det er jeg skyter på, for det hører du. Ja. Det kan du ikke bomme på. Den viktigste sansen som skogsfugler er faktisk hørselen. Du hører fuglen før du ser den, og du skyter, jeg hadde nær sagt, nesten på lyden. Mm. Ikke sant? Altså, så akkurat det er ikke noe farlig. Jeg har vært i Sverige i fjor, da jeg var på skogsfugljakt der oppe, så gikk det opp en fugl, og jeg var oppe og skulle skyte, men det var jo helt stille. Og det var en lappugle. Mm. En svær fugl som letta inn i skogen, ikke sant? Stemmer. Det løsner jo ikke skudda, men nei. Du er på vei opp, liksom. Mm, ja. Men du holder igjen, for det er noe som ikke stemmer. Det er ikke lyd der. Jeg har tatt opp både musvåk og vepsevåk og lappugle, akkurat samme. Og haukugle, faktisk. Ja. Og du holder igjen, og slipper pusten, liksom. For det er ikke lyden etter der. De er jo stille, ikke sant? Men hundene, da? Slår dem ut ulikt på ulik type fugl, som de bor på? Ja, det kan du jo si. Og så er jo skogen er jo stort sett tett. Mm. Og jeg akter på finskogene i Hedmark, og det er tettere skog der enn oppe i fjellet, for eksempel. Så jeg synes det for det første artere jakt i fjellet, fjellskog. Jeg skal ikke si det lettere, men det er i hvert fall ikke verre heller. Altså, tett skog er vanskelig generelt, for det er alltid noe i veien. Mm. Og klart, en god skogsfugling, den tilpasser å søke etter at tett skogen er. Altså, den kan gå vidt i fjellet, søke etter ryper, så kan den gå ganske vidt, langt ifra det, mens han da skal tilpasse søke og gå trangere i skogen. Og en god skogsfugling går ikke spesielt vidt. Bruker du sånn GPS-peiler på den i skogen? Jeg har GPS-peiler på min. Ja. Men du skal jo i utgangspunktet, når du går skogsfugl prøve for eksempel, så får du ikke bruke det. Altså, du skal ikke trenge det på en skogsfugling. Du skal kunne lese den, forutsigbart søk, så at du vet hvordan den er. Og Gud hjelper meg mye av lett etter bikkjer som står i skogen. Før det peilere kom, så brukte vi bjølle, typisk. Hadde jeg bjølle på den, ikke bjølle på den. Og du hørte når bjølla, når du la den kvann, så hørte når bjølla fortsatt. Ikke sant? Hele natta så gikk når bjølla ringe. og greia da var at når bjølla ble stille, så sto jo hunden, ikke sant? Men det er da du trenger den mest. For henne er det en hund da, og hunden står jo helt spikere, ikke sant? Ja. Mm. Helt dødsen stille, og så skulle du finne at nære bjølle, henne har du hørt den siste, jo, det var liksom i retningen der, og jeg skal love deg, jeg har lett mye for å finne at den, altså. Mm. Og det er klart, det er en fordel med en GPS, men jeg prøver ikke å, jeg prøver, som Espen sier da, jeg prøver å unngå alt for meg, legge dupet ditt i det, og det er veldig fort at du må se på den her GPS-en, og det irriterer meg litt når jeg går på jakt, for det er et forstyrrelsesmoment da, at du kan bli litt senere, eller at du gleder ned på en skjerm, og så plutselig så lettere enn tid, liksom. Hva type hund bruker du? Jeg har en pointer nå, en stående fuglehund. Jeg har hatt gårdensettere, og jeg har hatt spets, sånn skjellende hund, og jeg prøver litt forskjellig. Jeg er ikke noe å jakte med isksettere og forstere og alt som er. Så det er omtrent det samme som på rypejakt? Ja. Men du må trene dem ulikt, eller? Nei, det er trening, og det er egentlig det samme. Det er bare at søket ikke skal være så vidt, da. Det er stor forskjell på om du har en hund som slær ut, type, jeg vil ikke ha en skogshund som slær ut noe mer enn 150 meter, type mellom 50 og 150 enstand.
Og det vanlige på rypefjellet at du kan ha hunder som slår 500 meter kanskje I det lengste draget. Og det, for meg det helt ubrukelig. Tett skog på Finnskogen, 500 meter. Nei, det høres ikke langt ut, men jeg kan love deg, nå skal du begynne å leite en hund som har en radius på 500 meter. Det blir du lei. Ja. Ja. Og så det så tett med ful der også, så går jo forbi, du går forbi mye ful. Ja, det det. Hvor effektivt det med hunden, da, Jo Inge? Jeg skal si til det da. Hvor stor fordel får du av å... Ja, det en fordel. Det en grunn til at jeg slutter å støkejakte. For jeg har gjort det veldig mye, og jeg kjenner meg at det alt det Espen sier, og det merket når jeg fikk meg hund, var at sjansen ble bedre, for du litt mer forberedt, som Espen sier, I den der myrkanten. Så ser jeg på hund at det her det luft, og her det vittring, og her kan det være en fugl. Da jeg enda mer klar enn at han vet at det kanskje sitter fugler der. Pluss at det, da fuglen den da pengt i all hovedsak til hund. Og det hund som kommer først til fuglen, så han trøkker for hund. Og når jeg kommer dit, da begynner det å bli vanskelig. De er jo flinke til å gjemme seg, men de har jo tross alt bare gjerne litt større enn hjert, ikke sant? Så da vil de liksom få to ting å føle seg til, da blir det vanskelig for dem. Skal de trøkke eller dra, ikke sant? Og da jeg kan posisjonere meg litt og få en bedre sjanse enn det Espen har som går rett, kommer rett på den da. Så at du får bedre sjanser, det må jeg si altså, du mer forberedt, får litt bedre sjanser og så det et aspekt I at hvis du skulle det ikke så sjeldent at vingeskuter gjør for deg heller altså, får du ikke inn en optimal treff og vingeskuteren, da, eller eventuelt på en måte skadeskuten da har vi hunden til å finne den da hunden til uvurderlig hjelp Det jeg helt enig I. Altså, det kanskje den viktigste fordelen. Hvis jeg savner hund, så det der I de situasjonene hvor jeg ikke finner fuglen med en gang, og da jo en hund uvurderlig. Altså. For du vil ikke tro hvordan en skadda skogsfugl kan gjemme seg bort. Altså. Det et høl på størrelse med en kaffekopp, altså, så den borte. Det helt utrolig. Ja, jeg føler at fuglen med hunden på de utroligste steller, altså kyllinger som har gjemt seg under rotvelter og I hæl I bakken, og du vil nesten ikke tro det, henne har funnet at fugler, og det klarer, hadde antagelig ikke klart uten hund. Det gjør at vi oppfører oss veldig annerledes når skuddet går. Når skuddet går, så blir du stående nå, ja, ikke sant? Og så skal bikkja på en måte hente fuglen. Ja. Jeg på den da, men jeg blir stort sett av å sjekke her bikkja og hen fuglen dro, ikke sant? Mens Espen da må, på den. Nemlig. Det som skjer da når jeg har skutt, at jeg brekker hagla, og jeg bruker patronbelte, og det, som støkkejeger så må du ha det, fordi du må ha patroner så lett tilgjengelig som det mulig, liksom. Fordi jeg brekker hagla, og river ut de gamle, og dytter inn to nye patroner, mens jeg løper som en gærning, der hvor jeg tror at fuglen For det at du har ingen garanti når du slipper et skudd på skogsfugl, at den fuglen går rett I bakken. Du kan se det noen ganger at den bare klapper sammen og går rett ned, og da føler du deg trygg på at nå ligger den. Men du skal aldri sjanse på dette, så du løper mot fuglen, for hvis en fugl vingeskudd, så detter den på bakken, og så løper den på beina. Yep. Og det går fort. Og du må på en måte, du må få overtaket på situasjonen så fort som mulig. Det kanskje de vanskeligste situasjonene som støkkejeger også, når du vingerskuter en fugl, og så han begynner å springe unna. Ikke ønskelig. Og så hvis jeg kommer frem og fuglen ikke der, og jeg ikke skjønner hvor den blitt da, så har I hvert fall erfaringen lært meg at da slipp ned skuldrene, slapp av litt, merk det stedet hvor du står typisk da med den tomhylsa setter jeg på en kvist liksom sånn her mener jeg at liksom fuglen skulle være og så går jeg tilbake til der jeg mener at jeg sto og skjøyt for å liksom danne meg et bilde fra to vinkler og så begynner jeg å søke ut fra det, legger en sekken der sånn at jeg har det der, for det utrolig når du står I skreven, du tenker at jeg står ved siden av rotveltet men så går du 8 runder og så det 10 rotvelter, så du nødt til å merke rett og slett I skreven og så begynner du... Det en fordel med GPS, da, ikke sikkert du bruker det, men da en fordel med GPS for eksempel, så du vet hvem du har gått og retningen, og så at du holder ikke retningen sant? Ja, det hjelper nok Og så det da å gå dit hvor jeg vet at jeg på en måte har truffet fuglen, og så det å begynne å lete etter sportegn av om jeg har truffet fuglen eller ikke, altså fjær da i typisk fjær, ja og så hvis jeg finner en fjær så det liksom å finne retningen og lete og finne en fjær til, ja, så da jeg på sporet og så sirkler jeg utover rett og slett I
lenge, altså. Det på snø, så vil du jo kunne se bloddråper, altså ja. Sent på høsten eller på vinteren, men det fjør typisk, og så det, hvis du skutter på en fjørane som reiser ifra deg, og du skutter på den, like der, så vil den stort sett reise ganske rett ifra deg. Ja. Så du nesten kan ta kompasskurs på den. Skjer det ofte at dere ikke finner den? Ja, det hender. Det hender, jeg må bare innrømme det, at det hender, og det er da vi gjerne skal ha den bikkja da, vet du. Men med hund, så jeg skal ikke si at det ikke skjer, men det vært for sjelden at jeg ikke finner dem skuter. Men jeg tror det mange som skuter og som tror de ikke har treffet, så har de faktisk, det skjer det også, at du treffer fuglen uten noen synlig ting, og så har du faktisk skuttet den, det skjer jo. Men hvis jeg treffer den, så type vingskuteren, eller at den ordentlig skadd, så vil jeg påstå at det stor grad finner at den med hund. Men skogsfugl, ikke sant, du får når, som støkkjeger i skogen, så får du ikke mange skuddsjanser i løpet av en dag. Det er sjelden. Og denne fuglen så verdifull. Og det det samme egentlig om det en gammel tiur eller en jerpe. Altså skogsfugl skogsfugl. Mm. Så du går ikke fra dette før du har gjort alt det du kan for å finne denne fuglen. Virkelig altså. Og det bare for å ta det kjapt også. Det er jo forsket litt på det her også. På Varaldskogen da, som jeg har jobbet litt med skogsfugl. Og da fant, det var Leif Kastaren tror jeg som gjorde det, da han fant ut at en gjennomsnittsjeger jaktet 10 dager skogsfugl i året den gangen, og han måtte ha cirka 40 dager jeg vet ikke om det, jeg tror ikke det var 10 år, jeg tror jeg faktisk var på fellefugl, men jeg lurer på om det kanskje var 10 år da 40 dager, altså 4 år mellom hver gang han skrev en, jeg tror det var 10 år faktisk når jeg husker etter Det ikke jo, Espen. Nei, men det der regnestykket der, det går ikke opp for meg av den enkle grunnen at jeg jakter mer enn 10 dager. Mye mer enn 10 dager. Ja, men vi skal huske på at det så var en del faktorer her da. Ja, men det er jo kjennet terrenget. Ja, da, det det, og jeg veldig ivrig og dedikert på dette her da. Så jeg skyter jo 10 år, jeg skyter 10 år hvert begynte, år, jamt over gjør jeg det. Men ikke gammel 10 år hvert år. Men du kan tenke deg når du begynte, Espen, så kanskje det stemte, ikke sant? Ja. Og det var slik dere husker det for jeg har drivet på med det veldig lenge da. Og da var det slik type vi kunne ha 10 sjanser, altså 10 oppflukter før jeg fikk en god skuddsjanse og når jeg begynte med det her, så var jeg veldig ung og da kunne jeg ha 10 skuddsjanser før jeg fikk en fugl altså det skulle mye fugl til før det ble noen bra sjanser eller at det ble en fugl i gryta altså. Men apropos skudd, hva skjøt man med? Ja, altså, vi snakker jo nå hagle, ikke sant? Ja. Og så det jo da å fylle med det man har trua på, da. Det litt... Er det samme liksom på rypa som på en tiur? Nei. Du bruker grovere hagle, vet du, på større fugl. Og det betyr jo at når du går i terrenget, når jeg går i terrenget mitt, så veksler jeg litt på hva jeg har i løpet. Litt avhengig av hva slags terreng jeg går i, og at jeg tenker at her det veldig orrfuglent. Her kommer det til å lette noe orrfugl, kanskje en orrana, da må jeg ha sånn ammunisjon. Men hvis jeg går i et terreng med erfaringsmessig vet at her kan det sitte en ordentlig rusketiur, så fin som logoen i jakt- og fiskepodden, ikke sant? Så lader jeg tungt, altså. Ja. Det samme jeg bruker, hvis jeg er usikker, så kan jeg typisk ha femmerhagel i første løpet, og så 3 eller 4 i andre løpet. Ja. Altså typ, for på korte hull, så funker jo 5, eller så ligger det typisk 4 i aktiv med, og jeg jakter mest storfugler, det er mest storfugler i mine terreng da. Ja. Og så har jeg typisk 36 grams ladninger. Og, akkurat. Ja. Litt tungt altså. Ja, litt fart, og litt tunge ladninger. Eller vi tar noe særlig mer, for da blir det mer rekkehjul og mer smell, men uten at det gir noe særlig mye mer. Men du sa 3-hager da, du går så langt... Ja, jeg er faktisk det, men nå jakter jeg stort sett etter fjørene nå, tiur. Så jeg oppsøker de, jeg prøver å finne de og jakter på det. Så jeg skutter veldig lite grad ærer, men jeg skutter mest store fugler, skogsfugl. Jakter du alltid alene? På skogsfugl? Nei, jeg har en kamerat som jeg deler jakttæring med, så vi går ofte sammen, og da går vi... Men altså, sammen og sammen, det litt sånn her... ja, nei, vi jakter, vi blir enige om at det finnes igjen, og nå går vi opp lia til der, liksom. Og så går vi, og jeg har jo han da til venstre for meg, alltid til venstre for meg, dette har med sikkerhet å gjøre og rutiner, ikke sant? Og jeg vet hvor han jeg ser han innimellom, og vi holder liksom følge oppover i terrenget, og så det litt sånn avhengig av hvor åpent det
kommer på en furumo, så sklir vi litt fra hverandre, liksom, og kommer vi et tette, så går vi litt på hverandre igjen, og sånn. Dette her, og vi har samkjørt igjennom det, mange, års drilles, ja. Mange års jakting, og veldig, veldig viktig, og, veldig, og vi, du var inne på tempo, vi snakket liksom om at det viktig å gå sakte og uforutsigbart, sånn. Jeg tror nok jeg av legning kanskje går litt fort, og det, men han Finn, han sånn som meg, så vi har samme tempo, så vi har samme rytme i skogen, og dette utrolig verdifullt også. Og ikke minst sikkerhetsmessig, da, så ikke den ene plutselig ligger før den andre. Og, ja. Så, men det, når du jakter sammen lenge, så er det, går det der på autopilot. Da vi drillet på det, og jeg jakter jo stort sett alene, eller når jeg jakter med min gamle venn professor PVG, så jakter vi... har vi felles camp, og så jakter vi ut for å være ved side, for eksempel, ja. Med hund. Eller så har jeg en kompis som vi jakter skogsfugl sammen, da jakter vi to over en hund, for eksempel. Da, det litt mer sosialt, da. Men ellers så jakter jeg stort sett alene. Og jeg husker det, grunnen til at jeg kjøpte meg hunden, Espen, var jeg hadde en sjanse der jeg tok tre tiurer på et stelle. De satt der og beite. Jeg skjøt en gammel tiur, og så kommer det en ung tiur, altså en gammel tiur, den gikk ned, og så kommer en ung tiur, og så over, jeg gikk langs en vei, så gikk inn i et terreng, og så lette dem i en bakkeside da, på oversynt av veien. Så kommer den over veien, så skuter jeg på den, og jeg ser jo til treffer den, og ned på bakken så hører det der flapp, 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 ikke sant? En tiur som ligger på ryggen og bakser med vengen. Det er den gode lyden okay. I skolen. Det er en god følelse. Den der... ja. Og så blir det litt mindre flapping, og så blir det stille. Og da hadde jeg ikke hund, og så springer jeg dit, og så farer meg borte, vet du. Og jeg leter etter resten av dagen etter denne tiden, for jeg visste jeg hadde fått den, og antagelig så var den vingeskøt i, og jeg trodde den var død, for det jo godfølelsen. Den der lyden der har jeg hørt den såpass, vet du, her det der innebærer. Og den var ikke der. Og jeg leter, og da gleden til at jeg hadde skøt den gamle tiden, den ble borte til at jeg ikke fant den andre. Og det ødela hele dagen for meg. Og så... ja, da begynte jeg aktivt å søke etter en fuglen, og så dukket det tilfelligvis opp en i Østlendingen samme uka, og helg etterpå da hadde jeg hund. Og etter det så har jeg hatt hund, faktisk. Ja, ok. Men her er, altså, det er ikke fritt frem, her er kvoteregulert, ut fra bestandsvurdering og så videre. Ja, det litt opp og ned. Det varierer faktisk. Litt, faktisk. Det varierer litt, ja. Okay. Noen områder så har man, så sier man at man har en begrensning på hvor mye fugl du skal skyte. Men det helt opp til grunneieren å sette den begrensningen. Noen steder så freder man brunfuglen, som vi sier, altså hundfuglen. Er det noe vits i det, jo, Inge? Ja, både ja og nei. For det, vi vet litt for lite om det, men vi vet at i de virkelig dårlige årene så har det en misjon. Men i altså, de gode produksjonsårene så vil du ha mest brunfugler i bestanden din, da vil du redusere jaktutbytte, rett og slett for at folk ikke kan skute dem, og du gjør på en måte folk er litt kjeltringer hvis du skulle uheldig å skute rei da, da tror jeg det noe annet for da må du begynne å sile litt, ikke sant? Men i de virkelig krasjårene, de virkelig dårlige årene, da kan det ha en misjon. Men igjen da, hvis vi går tilbake til at du har ekstremt dårlig tid, greier du å skille brunfugler fra handfugler? Ja, du gjør det. Ok. Du gjør det, altså. Tiur og rei, for eksempel, er såpass stor forskjell på dem. Han jo nesten dobbelt så stor som hun, så, eller halvannen gang i hvert fall. Så du greier å holde igjen skuddet, altså? Selv med fullt adrenalin og fart? Ja. Men det er jo noen beslutninger som skal tas veldig kjapt. Du hører en viss tvil her nå. Nei, altså, ja, det er klart du kan finne situasjoner hvor du trodde at det var en årene som var deg i årene. Liksom. Jeg skal ikke nekte for det, men det er noen karakteristikker her. Liksom. Det er noe med lydene, ikke sant? Du hører når det er en storfugl som letter. Ikke sant? Det er sjeldent du bommer på tiur og rei på lyden, men det har skjedd at det bommer på ærene og ærene. Men reguleringsmessig, Statskog regulerer skogsfugljakta. Ja. På hvilket grunnlag, liksom, hvordan kommer man frem til reguleringen? Nei, vi har sett det i øvre grenser for mange jegere det kan være i terrenget per dag. Det er typisk da 2000 dekar bak hver jeger. Så er det 100 000 mål, så kan det være maks 50 jegere. Da må jeg bare skyte inn og si at som jeger så er det veldig forståelig, for at du vil ha litt areal å gå på, rett og slett. For det vi opplever, når vi samtaler med jeger og fisk, og vi har en del skogsfuglterreng som det er mye trafikk på, og det er jo på grunn til at det er mange som vil til øse jakt, og det er lett å slippe til hos øst, ikke sant? Så sier jegere, når vi prater med jeger og fisk, så sier de at du oppfatter ikke det jaktpresset som høyt, for at du parker en bil, de ser deg en bil der, og så ser du ikke folka, ikke sant, som de gjør i fjellet. Men det er både litt sikkerhetsmessig, og for å ha kvalitet på jakta, at de som jakter ikke skal nødvendigvis gå i kø, at du går inn over en myr, og så ser du fotavtrykket av å være i flere før deg der på morgenen, for eksempel, at du kan spre folk utover i terrenget,
Og da typisk har vi cirka 2000 dekar bak hver jeger. Og vi regulerer med kvote hvis det nødvendig da. Altså i forhold til produksjon. Og hvordan vet vi det? Nei, det etter takseringer da, i august. Så takserer vi den hele skogsfugleland, og da måler vi produksjonen antall kyllinger per høne. Og den skal helst, ja, hvis du sier noen steder med 1,5 og 2 per høne, må det være minst før vi jakter, og sier at det greit. Går det an å si noe enkelt om hva som gjør at bestandene går opp og ned? Er det noen sykluser? Ja, det det. Og det all hovedsak predasjon. Det skogsfugl, skogshøns, er jo bakkelevende, er veldig utsatt for predasjon, all hovedsak til pattedyr, og litt, eller ja, all hovedsak pattedyr, men er jo hønsauk, er jo flink til å jakte det. Og da er det predasjon som styrer det her. Og predasjonen, den er minst i de årene der du har mest smågnagere. For da er det lettere for reven å ta smågnagere enn å ta kyllinger, og lete opp kyllinger. Så da konsentrerer de om det. Og så krasjer smågnagerbestanden, typisk hvert fjerde år. Nå har vi litt syklusratt, typisk hvert fjerde år, så krasjer smågnagerbestanden. Det har de gjort nå i vinter, som jeg vet vi er bekymret, Espen. Og da... På Østlandet her så har smågnagerbestanden krasjet nå, så nå er det helt, i prinsippet helt tomt for mus. Og da et alternativ da, er å gå over på kyllinger og egg. Og da vil du se at det vil være mange høner som ikke har kyllinger og egg i høst. Og den observerer du langs veien nå. Du ser enslige høner langs veien. Dårlig tegn. Det er veldig dårlig tegn. Okay. Kjører på grusveier nå, tidlig om morgenen, ser enslige reier og ærhøner uten kyllinger. Veldig dårlig tegn. For det er bra med stamfugler på Østlandet nå i hvert fall, sør-øst. Men er det flere predatorer enn rev? Ja, det det. Det jo veldig mange som tar de her. Altså, først og fremst er reven det verste, og så er måren nesten like viktig. Det har vi funnet ut nå ved senere forskning. Og så er hønsauken veldig god på å jakte på det her. Først og fremst årfugler. Og så har du røyskatt, ganske god på å ta egg. Og så til en viss grad kan kråkefugler gjøre det hvis han kommer over dem og musvåk. Men de to viktigste er rev og mår, og så kommer hønsauk og til en viss grad røyskatt. Hvor er det? Og det er så ille at i de dårlige årene så kan det være 1-100 som vekser opp. Såpass, ja. Ja. Okay. Så jeg legger det. Du kan i prinsippet tidoble bestanden fra en år til andre, hvis alt hadde slet til. Ja. Men jeg tenker i de dårlige årene så kan det være 1% som vokser opp. Altså som kommer til, når Espen kommer 10. september, så er det 1-100 som er at. Betyr det du sier nå, at det, altså man må jo avvente takseringen da, men kan det bli litt strengere regulering på Østlandet til høsten da? Ja, det er jo litt tidlig å si da, men jeg kan, men det er indikasjoner på det. Ja, nå er vi heldigvis i den situasjonen. Da er man litt forsiktig, ikke sant? Når presset er sterkt av andre årsaker, så kan man dempe jakttrykket litt, og så kan man øke det igjen når... For da kan, da har vi over på det med forvaltning, da, men da kan jakta være i tillegg til annen dødelighet, og da må vi prøve å begrense, så ikke vi presser bestand enda lenger ned i de virkelig dårlige årene. For det tar seg oppåt, og det er jo ikke noe problem. De legger jo type 6-9 egg, og hvis alt slærter, så blir det veldig bra høst, og hvis alt går til himmel, nei, altså ned i kjelleren, så blir det en veldig dårlig høst. Og vi hadde typ 15, nå var det siste virkelig dårlige året her, og så har det bygd seg opp etter det. Og da var det som helt svart i mine områder. Og jeg har aldri opplevd at det vært så lite fugl faktisk. Og det er slik dere, det er en av de ganger jeg har bommet på ærene og ærehønene. Og det var regnet og tåke, og så dro jeg opp en ærefugl, og så trodde jeg var en hana. Den så svart ut når jeg skrev den, og så kom jeg frem, så var jeg høne, klesplett høne. Det var så få fugl den høsten at han hadde glemt forskjell på høne og hane. Det var altså så, jeg var så sur, jeg var nedbrøt at jeg restet hjemme, så jaktet ikke mer den høsten. Nei, og, da, og det var det skulle jeg si på, at i et dårlig år, så vil dette regulere seg litt selv også, for at jeg vet med meg selv at jeg har mitt terreng oppe på Sokna hvor jeg jakter. Hvis jeg kommer opp der og ikke går opp et eneste kull nå i høst og bare letter en og annen gammel fugl, jeg kommer jo til å jakte litt, men det er klart jeg kommer ikke til å være så ivrig på jakt der da. Da må vi ut og jakte duer, Jo Inge, eller finne på noe annet. Og så unngå da å skute reier og ærhøner i de årene, for det er veldig typisk at du kommer over enslig voksen ærhøne, og så er det den som presenterer en skuddsjanse. Hvordan er geografiske forskjeller
årene her nå, både på skogsfugl og på jaktform, jegere, altså er det noen kulturelle forskjeller, er det ulik utbredelse? Om det er flere støkkjegere i Trøndelag enn på Finnskogen, liksom. Det, ja, hvordan det er det på Vestlandet, Nord-Norge? Altså, det generelle vi kan si, det er at Vestlandet og skogsfugljakt er sørgelig redusert de siste årene, og det er hjorten sin skyld. Ok. Hvordan henger det sammen? Jo, det henger sammen med at hjorten har spredd seg veldig, er blitt en veldig viktig jaktform og en viktig inntektskilde, og på en måte viktig for både jeger og grunneiere. Og så er det det med hjorten at det er jo et vart dyr, sky og vanskelig å jakte på, og hjortjegerne vil gjerne ha hjortelia for seg selv i praksis, og grunneierne med. Så det de gjør da, at de stenger for fuglejakta. Ok. Så det å jakte med fugl, og spesielt fugl med bikkje da, der borte, det det er nesten ikke forekommende. Nei. Jeg vet at vi hadde en artikkel i Jakt og Fiske, som jeg har hørt intervju på det, og da hadde Atle Skjelde hadde skrevet om det for en del år siden, 10 år siden nå, og så sjekket han opp at hesten var nå, og det fortsatt like ille. Det i prinsippet så det umulig å slippe det, men det ikke bare hjorten, det jo sau også da, en sånn beitedyr. Ja da, men akkurat den saueproblematikken har vi jo egentlig gjennom aversjonsdressur på bikkjene og sånn, egentlig en form for kontroll på, men vi har aldri nådd gjennom i det miljøet der, altså. Du når ikke gjennom tre. Nei. Hvor må Vestlandet ferien den? Nei, den vipper jo. Det er så over Langfjellet, da. Ja. Det kommer til oss. Vi snakker til Østlandet. Ja, ja da, og det er fine skogsfugleområder hvis du begynner i sør, altså Indre Agder har fine områder, Telemark, Buskerud, hele liksom dalførende oppover er jo skogsfugleområder. Hedmark er jo veldig viktig skogsfugleområde, og Trøndelag ikke minst, og så strekker det seg et stykke opp i Nordland, men når de begynner å komme til Saltfjellet og videre nordover, da forsvinner det i hvert fall. Ja. De er jo knyttet til skogen, det er type taigan, grønne belte, og det starter jo her og så går det østover, ikke sant? Så Troms for eksempel, det er lite, Finnmark lite, eller ingenting? Ja, og det er skogsfugler der også, og det er jo kjent fra gamle Skjådning og de gutta var her oppe i Finnmark. Pasvik? Ja. Nå, men Pasvik er spesielt, for Pasvik er en sånn der østlig tarm med en slags finger inn i taigabeltet fra nordøst, ikke sant? Ja, men de høstet var ikke 70 tiur enda på en leik der, det var som det er helt vild. Du, vet du hva, det står i en av de der bøkene til Skåning som fra innerst, da de på en måte befolket jo indre Pasvik, det ikke riktig å si befolket, for det var jo samer og andre folk der for all del, altså. Men de flyttet opp der som innflyttere da i øverst i Pasvik, så dro de på Treriksrøysa inn der sånn, og skjøt på leiken på tiur, og salta tiurbryst i tønner. I tønner! Så da snakker vi, altså. Ja. Og jeg vet, når jeg jobber i Nordland også, så var det jo store leiker der også, men det var få, men store leiker. Og det ser vi jo når rundt om de har forsket i Russland i uberørt skog, så er det, de er litt lengre fra hverandre og store leker, og litt større enn det vi har her. Men det er liksom det skogbeltet vi prater om, og det er liksom Østlandet og nede på Sørlandet i skogbeltet, det, og Trøndelag da, som er det store. Så er det mange som drar til Sverige, vi må jo si det, fordi at Sverige, det, altså, det er jo skogbeltets land, ikke sant? Så hele veien der sånn drar over, og så har svenskene den at de starter skogsfugljakta 25. august. Vi begynner 10. september. Det betyr at som ihuga jeger, skogsfugljeger, så kan du få med deg to premierer. Ja. Ikke sant? Ikke kan, det skjer jo. Hvert ja, år det. Ja, men jeg sier kan, for det at jeg gjør det nemlig ikke. Og det skulle man kanskje tro, hvorfor gjør du ikke det? Mm. Nei, men jeg, for å være helt ærlig, jeg synes at de kyllingene er litt små. Ja, det er vi helt enige om. Jeg synes de kyllingene er små. Så det kan vi, det er vi faktisk helt enige om. Du jakter i Sverige, du også? Ja. Og det er jeg også. Men jeg utsetter premieren. Jeg har ikke noe trang til å være det 25. august. Det ene er at det kan være fryktelig varmt. Og dårlig, slik så dårlig forhold for bikkja også. Og så er kyllingene veldig små. De vekser ekstremt på den tiden der. Så de er veldig mye mindre enn de er når vi begynner tiden. Da. Ja. Så at, når jeg reiser til Sverige, så jeg har typisk en helg eller en uke i Sverige før jeg begynner hjemme, men da er det rett før jeg begynner hjemme. Det er liksom sist i finishen. Vi skal begynne å nærme oss landing, men jeg lurer jo litt på hvordan, går det an å si noe om kjøttet, liksom? Hvordan det smaker, hvor mye kjøtt det er, hva man bruker til. Jeg tror det er egentlig et eget program også, så vi ønsker bare en liten sånn forsmak. Altså, det er det edeleste du kan ta ut av skogen. Det er, det er skogsfugl, ikke sant? Det er helt klart etan. Ja, det er så flott, ikke sant? Og det å kunne invitere venner
på en ordentlig skogsfuglmiddag, det er fasjonabelt, altså. Husk hva vi sa her da, det skytes altså 10.000 storfugl i Norge totalt, ikke sant? Det betyr at dette jo vilt som ikke tilgjengelig for folk flest. Du må kjenne en dedikert skogsfugljeger for å kunne bli invitert på skogsfuglmiddag. Så det klart dette stas. Jeg kjører typisk enten i romhjulet eller på nyttårsaften, i stedet for å ha kalkun, så kjører jeg fjørene. En stor fjøre, en gammel fjørene. Og det blir aldri feil. Unger elsker det. Og det er eksklusivt. Ja, det er det. Ja, for det blir jo rett og slett litt mat også, av det. Nå kommer jeg her fra Trøndelag, det de største tiurene, men også lenger ned, da, så det er det. Ja, det blir mat på en fjørene på Finnskogen, altså. Jeg hadde med en kamerat av meg som tok jegerprøven, og som hadde lyst til å bli skogsfugljeger, og han hadde lyst til å være med på dette som vi har pratet så mye om, og så var han med i skogen, han hadde ikke dette helt inne i sjelen. Så går vi ut på en myrkant, og så skyter han en orrhøne som flyr rett fra han. Det jo typisk at den første fuglen han skyter er en orrhøne, for den, vi kan komme tilbake til det, men den lettest å skyte på da. Så skyter han den, og så går han ut på myra, og så løfter han opp den der orrhøna. Og jeg liksom, fader Per Olav, du har skutt din første fugl, liksom. Og så sier han, jeg tror han må bli litt større hvis han skal få hjertet til å banke, sier han. Han skjønte ingenting. Han fikk ikke være med mer. Han får ikke være med meg på jakten her. Han skjønner ikke hvor edelt og flott dette er. Ut, venstre, her med han. Ja, rett og slett også. Hvis noen har vært inspirert noe til å være med, hva er den enkleste måten på skaff seg en skogsfugljakt? Nei, det er jo bare å gå på i natur og søke et område. Altså, ikke vanskelig å finne... Nei, søke på skogsfugljakt, inatur.no, skogsfugljakt, og så kommer det opp. Ja. Og jakter du uten hund og på stekk, så oppsøk naturulveområdet. Det er jo lite trengsel. Ja. Det er faktisk et godt tips, altså. Ja. Når du først er så gærent at du ikke kan slippe fuglen din der inne, eller hvis du er redd for den, så åpner du jo faktisk opp litt for oss støkkjegere, da. Det var veldig interessant å høre. Det her var jo da jakt innenfor, som er på pallen til begge to, har vi forstått. Ja, det er klart. Blant topp tre. Høyt engasjement, veldig mye kunnskap, så det var spennende å høre. Håper at lytterne har vært inspirert og ønsker å prøve det selv. Det var alt vi hadde i denne runden av Jakt- og fiskepodden. Hjertelig velkommen tilbake til nye episoder.